Velkommen. Vi skal i denne filmen se på noen regneregler for vektorer. Nå har jo vi lært hvordan vi kan addere to vektorer. Vi kan se på vektordifferansen, og vi har også lært hvordan vi kan multiplisere en vektor med et tall. Da skal vi oppsummere noen regneregler, og den første regelen, den har noe med rekkefølgen på hvordan vi legger sammen to vektorer på. Hvis vi tar en vektor A-vektor og legger sammen med B-vektor, så har faktisk ikke rekkefølgen noe å si. Så det kan man faktisk vise ganske greit hvis vi tenker oss, ja, hvis vi tar to vektorer. Vi tar denne her, som vi kaller A-vektor. Og så kan vi ta denne her, som vi kan kalle for b-vektor. Så skal vi nå prøve å legge sammen disse to vektorene på to forskjellige måter. A-vektor pluss b-vektor. Ja, da lærte vi tidligere at det vi gjør da er å ta den ene vektoren, i dette tilfellet a-vektoren. Så plasserer vi den andre vektoren der hvor den første vektoren slutter. Så tegner vi den opp slik at det da blir dette b-vektor. Og summen da, a-vektor pluss b-vektor, det er da, hvis vi lager en vektor som går fra begynnelsen av den første til der hvor den andre slutter. Så den sorte her, det er a-vektor pluss b-vektor. La oss gjøre det motsatt. Vi kan ta b-vektor og legge til a-vektor. Ja, da skal vi altså ta b-vektor først. B-vektor. Og så skal vi legge til a-vektor, og den ser slik ut, så da er dette a-vektor. Og igjen, summen, b-vektor pluss a-vektor, det er jo da der hvor den første starter, til der hvor den andre slutter. Så dette er b-vektor pluss a-vektor. Og da ser vi at om vi tar a-vektor pluss b-vektor, eller om vi tar b-vektor pluss a-vektor, så får vi akkurat det samme. Resultatet er i begge tilfeller en pil som går skrått opp diagonalt i løpet av over hele ruta. Så sånn kan vi vise egentlig alle disse reglene vi skal ha nå. Så dette her er da første reglen. Og de andre reglene kan vises på samme måte. Hvis vi for eksempel tar a-vektor pluss b-vektor og legger sammen først, og deretter legger til en ny vektor, c-vektor, ja, så er det faktisk det samme som hvis vi tar b-vektor og legger til c-vektor først, og deretter legger til a. Så rekkefølgen her har ingenting å si. Denne regelen også kan vises på samme måte som vi gjorde med regel 1 her. Hvis vi tar et tall, S, som er et vilkårlig, reelt tall, og ganger med en vektor A, og så legger vi til et annet reelt tall, T, ganget med A-vektor, det også. Ja, her kan vi faktisk trekke sammen, sånn som vi gjør i matematikken vanligvis. Her kan vi se at dette her er S pluss T. Så setter vi felles faktor, som er A-vektor på utsiden. Slik. Ja, vi har flere regler. Hvis vi har et
tall s. Og det skal ganges med et antall t, som ganget med en vektor a. Ja. Da kan vi også her ta s og gange med t først, og deretter gange med a-vektor. Så det er rekkefølgen her har ingenting å si. Tilsvarende, hvis vi har et tall s på utsiden av parentes, og inni den parentesen så er det to vektorer som addert, a-vektor og b-vektor. Her kan vi også bruke en regel som vi kjenner fra før, at vi ganger inn i alle ledd. Så dette her kan skrives som s ganget med a-vektor pluss s ganget med b-vektor. Så det er regneregler for vektorer, og de minner jo veldig mye om de vanlige regnereglene vi kjenner. Jeg skal bare ta en liten regel til slutt, og det er å sjekke om en vektor, eller om to vektorer er parallelle. Altså, hvordan kan vi sjekke om a-vektor er parallell med b-vektor? Lar det seg gjøre? Ja, det lar seg gjøre fordi vi vet nå fra tidligere at hvis vi tar et tall t, vilkårlig reelt tall t, og ganger med a-vektor, så fikk vi en ny vektor som litt avhengig av om t var større eller mindre, eller lik null, men vi fikk i hvert fall en ny vektor som var parallell med a-vektor. Så den nye vektoren, hvis vi tar et tall t og ganger med a-vektor, så vil vi få en ny vektor som parallell med a-vektor. Kanskje peker den motsatt vei, og den vil ha annerledes lengde, men den vil jo være parallell. Og dette benytter vi for å sjekke om to vektorer parallelle med hverandre. For det vi kan si da, er hvis det slik at a-vektor lik en eller annen vektor ganget med t. Altså, hvis jeg kan ta en vektor, b-vektor, og gange med tall, og få a-vektor, da kan vi si at a-vektor parallell med b-vektor. Så der har vi en regel til. Så da har vi gått gjennom litt regneregler for vektorer, og vi har også sett på hvordan vi kan sjekke om en vektor parallell med en annen. Da begynner vi etter hvert å bli klare til å kunne gjøre en del morsomme ting.